Inn i den siste svingen nå, med ledende tre nordajenter ut et spor med en nesstine. Så er det noen lengder ned til fem folk. Rundt den siste svingen her leder han med nummer tre nordajenter. Utvendig til nå en nedstine. De har sine lengder ned til fem folk i det med rette inn på oppløp. Tidlig på oppløpet her med nummer tre nordajenter. Utvendig til en nedstine. Tre nordajenter, en nedstine side om side her. Fordel innvendig heste. Tre nordajenter, en nedstine forsøker utvendig. En nedstine oppe på siden. En nedstine med mulige grep. En nedstine foran nummer tre nordajenter opp på 35 folk.